Ja, da blir det en oppdatering i da drapssaken på Majorstua og Rane. Det er jo stor medieinteresse i denne saken. Det er en svært alvorlig sak, og det er viktig selvfølgelig nå å komme ut med litt oppdateringer. Og må også si at det er jo en etterforskning som det har vært veldig stor aktivitet i hele tiden, og det pågår en rekke ting akkurat nå, og det er stadig utvikling i saken. Per nå så er ingen pågrepet i saken. Det er ikke noen endringer heller utover det i forhold til det vi har sagt tidligere. Men vi kan si nå at vi søker en konkret person. Den personen vi gikk ut og etterlyste på fredag er identifisert, og han er både sikta for drap og sikta for ran, og han er etterlyst. Han er etterlyst internasjonalt, han er etterlyst over hele verden. Vi jobber jo nå selvfølgelig for å få pågrepet denne personen. Og det er jo også viktig for meg å gjenta det, at han bør melde seg. Det er slitsomt å være på flukt. Det er slitsomt å gjemme seg. Og det har selvfølgelig nå pågått en aksjon over tid, og den kommer til å fortsette. Siktede som er identifisert, er en svensk statsborger. Han er 20 år gammel, og han er fra Uppsala. Jeg kommer ikke nå til å gå ut med navnet her og nå, men det vurderer vi å gjøre i løpet av kort tid. Vi gjør det ikke her nå på denne pressebriefen, men vi kommer til å vurdere å gjøre det nå i løpet av kort tid. Vi har selvfølgelig, siden identiteten ble kjent, gjort en rekke tiltak, og det har pågått selvfølgelig flere aksjoner og arbeid for å pågripe denne personen. Vi går ut ifra at han er vel kjent med at vi leter etter ham. I forkant av dette pressemøtet her nå, og også tidligere, så har de nærmeste pårørende i drapssaken vært orientert. Og før vi også nå går ut og sier mer her i dag, så er selvfølgelig også flere andre orientert, både ransofferet og kameratene og den nærmeste familien til offeret i drapssaken. Men gjentar, altså ikke pågrepet. Vi bekrefter at personen vi søker, som nå er sikta for både drap og ran, er en 20 år gammel svensk statsborger, og som vi har søkt nå i noe tid, og det har pågått aktivitet i noe tid nå, over noe tid, for å pågripe han. Vi har jo også selvfølgelig fått veldig mange opplysninger, det har vi kommentert på tidligere. Det har gjort at vi har kunnet kartlagt enda mer på bevegelser. Og det jeg kan si er at vi har grunn til å tro at han forlot Norge etter både drapet og ranet, altså på mandag, at han tok seg til Sverige, og at vi selvfølgelig også tar høyde for at han kan ha forlatt Sverige, og at han kan befinne seg et helt annet sted. Og vi har selvfølgelig hatt god dialog og kontakt med svenske politimyndigheter, og samarbeider med dem, og selvfølgelig har vi også gjort andre nødvendige tiltak, og samarbeider også med andre i den grad det er nødvendig. Men det pågår altså en rekke ting, foreløpig ikke pågrepet, oppfordrer siktede til å melde seg. Det er for så vidt det jeg har å si. Det er kanskje noen